Det ligger verst. Det ligger verst. I'm sorry, Mr. Gecko. Skjønner ikke hva dere måter på. Nei, så jævla unormalt å ta seg en dusj. Så grer det hår etterpå, ikke sant? Jeg skjønner ikke at det er så jævlig morsomt. Det er helt tilfeldig det dere tenker. Ja. Er det han Karl? Ja, hvem er dette? Du, det er han Enoksen her, fra Polarfilm. Jaha. Du skal du høre det, Karl. Vi holder på med en reklamefilm her. Ja vel? Så trenger vi en som ser ut som han Mikkel Douglas. Og du har jo hørt at du er som å se han. Har jeg hørt det? Ja!